Du älskar mot hjärta, nu sången han, Jesus som kvilo mer gav. Som bjarga mer, ta i vanda vär, och hötte ett brusande hav. Mot avskir fandlig kvinnornar han, var mine och da havet av det. Låt bytornar slå, där vi ein konarna, och i lugga och kostår, like a God kvöld og velkommen. Vi får takke noen små løsninger nå vi får utom veggene her. Vi får at bo fra at det badna ansing under her, for badna under skolealder. Nå kjennes det øyelig gammelt at jeg sier at gode røyne av badna er være nøklunda frialig som i salen. De skulle være så hjertelig velkommen i bøttene, det ikke det, men jeg lydes under frialet. Hitt etter neidet noen, vi vågner ikke at vi får bruk for det, men da vi får sent av å fra hva neidet skuldet han støvende utkomme, så at røyne at kan hver og ned, hun aller helst kan være 18-4, men kan hver ut til slippe ut. Så det at dette blir som vi satt i fyrre møten om netvarspa, og det og utvarspa, så det gilt høve at kunne bøtnen, vinen, kjenningen, familie fra, som ikke har mulighet å være i høttelen i kveld, at jeg kunne fylle seg møten om beie og i luftene og av skudgene. Og lunsjen til netvarsprinsen av Heimasøyden til ebenezer.fo og evr.fo og kanskje øre milen vi, men her finner de så i ødelføren lunsjen. Det er Susan og jeg som kommer å være, jeg vet ikke det verste, men røyne at alle er løtene. Ja, så det har vi fært for noen. At det var godt om det ikke året og at ferdfonen ringer, som innslag hører der og jølest etter slett der. Vi tar unga tekmålstolkning i kveld, og det harmer også. Vi tar finne på om at det var ikke tekmålstolkere å få, og det var det harmer også, og vi tar rønt. Men vi vågner at det går korsene. Og så etter det at det kommer ut stekker. Det ikke tog jeg ikke vite hva vi skulle gjøre. Men vi finner på om at utvarspe sender en sending som Elio klokka 19.08.21. Ta slipper vi inn. Så til løten av at han har klokka og til at vi bare i sjåna, så det i sjåna. Vi skulle nok komme frem og så det gang til vi vite at vi slipper ut om dette. Har vi kåret en sånn? Ja, men så ser det dere vel til rettes. Vi vågner vi får et godt kveld. Dette er seneste møte av heststøvnene. Men det er således at det er møter i Ebenezer torsdagen, torskveldet klokken 8 og mikrokveldet klokken 8. Og jeg vet at middelråerne var Pott Poulsen og Øsse Berghammer. Så kom jeg endelig av møtet.
Det har vært mulig østene andre helst. Vi ikke hjemme synet til Ebenezer, her regner vi at være så aktuell som tilber. Så om en gav om noe så får vi til sted. Velkommen, kjenner deg som hjemme. Jeg får ikke ringe, jeg får bare ikke et klokken. Og da vi så ferdig ut i luften, så lærte jeg å synge vel vidt, til kjenne når jeg sang noen vel, lærte jeg å gjøre akkurat til at det høres lengt ut om gøyler at vi synge og vi tar en avbrød sang at bære. Og møte i skipa fra begynnelsen til enda. Så. Jeg kommer ikke til å ta en bokstav til som jeg har sagt, men god kvöld og hjertelig velkommen til dette seneste evangeliske møte av samfunnsstevnene 2019. Hjertelig velkommen til som sitter her i høtlene, og jeg synes til tikkene som sitter rundt landet og i utheimen. Hjertelig velkommen til hendan dette møte ved nettvarspa og utvarspa østene. Til som ikke at suttje møte kunne fære inn av heimasiden til Ebenezer, ebenezer.fo, eller av evr.fo, her er lunsjen til møte. Så hjertelig velkommen. Vi får begynne å synge sammen, og det er nummer 1243, teksten for å komme opp av skutja ned, og det er «Før og god Jehova». Årene skriver jeg ønsker William Williams. Han er med den kjenteste valisiske salmaskuldene og rithøvene der. Levde så lengt siden som fra 1616 til 1691. Og det gjør John Hughes. Han døde i 1932. Og i England blir hessen sangen ofte nevnt som bare brei av himmelen, til det her som kommer 4 i øre vers. Lät oss synge «Før og god Jehova» og 18 år, så færer vi til å høre sangkåret. Hessen sangen er nummer 1243. Jehova,
Ebenezer Kåre for nu å synge tvær sanger for jokken. Han fyrre eitur skuileisan det, og heter en sanger om himmelen, her ikke stormskudg men bærs klarer dæver. Han settne, han enskon og en tilbyan til god, og han eitur Total Praise, og til Richard Smallwood som hever, skriver han. Ta Ebenezer Kåre for synge, så kommer Heini Ellingsgård av din leie.
God kvöld, alt hit, og i løya i kvöld. Vånande så vil hessen kommande tøymen være til sikning for tikkon, og kunne de komme å kjenne godnær og kærlega hans her. Vi har et møte i kvöld, tog vi trykva at det et løyv etter hetta løyve, og vi ein dag skulle standa i ufyr god, som heiti og hese samflastavn i eisen her, at møta gode, gjør det til reier å møta gode tøynen. God innskjer at vi skulle kjenne han, og hovast mannaten hever vent gode bætje, elskar han okkon, sånn at om ei mamma skulle glemt brøstabaden søtt, så vil God ikke glemme okkon. God elskar okkon sånn at vi har vidt enn våre futjendar gods, gav han sin egna son, og i henta heim at dødja fyrir synder okkara, så at vi til saren hans herra kunne bliva grøtt, og jøkken deg hans herra bliva frelst, vi har trykva av han. Tøy ein vi munn og gjottar Jesus som herra, og tror i hjertanon, at god røst han oppfra hinn og deg, skal han være frelst. Tøy så elskar god heimen, at han gav sånn så inn hinn einborna, for at hvert han som tror skal ikkje fortapast, men hava evet liv. Tøy ikkje kom han i heimen a døma heimen, men a frelse han og finna det som fortapt vær. Så gå til som lustar i kvöld, og ikkje hever finne fri vi god, gjev et liv til han, og få fri og le vi han. Så skal han være vitter alla dier til enda tøyarens, og til få en fri, og i einans god kan gjev. Henda frien og hesa vogn som jeg sjálfur, som 18 år gammal, kom å oppleva, ta jeg sa at jeg var en fortapte syndare, og mer tørva jeg å få fri og leve god, og som til i det har vursi å være tryggvan og aldrens vujtja. God stender vi sin åpne ørmon og innskjer at hega imot ter i kvöld. Og djeva der et nytt liv i vogn, trofeste og kærlega, og i bæra god kan djeva. Om du hoksar at jeg veit hva de hava, og bensin for jeg sleppa at jeg hava, du jeg veit ikke hos mitt liv for å være, hvis jeg velger noe annet, skal en utla brøyta mot liv, og hva for at jeg rundan om å sige. Jeg vil bare si at ditt liv vil brøyt. Og til nok eisen til du selv er innsk. Men samståndet så får God ikke svitsat. Til God sviker alt. God trofaster, og vil gjøre der en av nødja byrjan som vi ser. Kjer det klarer han å møte gode, og byrja i det vi har fylltjast i hånd. Skal vi bya. Gå god og himmelske færs. Vi takkar deg for henda mølega vi da finnje a boa gledebåskapen ut til førja folk. Takk fyrir til trofaste. Takk fyrir at du ville gjøre hesson heime ta største gave. Og nekar kan hoksa seg ta du gav din egna son, Herre Jesus, til syndabåt for hemsens synder. Takk Jesus at hovas rønter og samme hatt så vidt menneske, så gjekst du syndafri ut jøkken løyve. Takk at du ville leta det som det fullkomna offre for hendan heim. Vi hadde leta det blev spotta igjen, hoa igjen, slittnan og neldan og en kross. Takk at du sier til fullgjørst, og at du let løyv så at vi kunne få løyv. Takk Herre at du sier vi rånsmann etter at han gjotta til som Herre sannliga og i det skal det være vimmer i paradis. Takk at det ånden synd og åstor for til av 24. Takk at det hos okkara forstøy og at hvis enn har gjørst så elskar du okkon og ånden og du ikke klarer av 24. Takk av Jesus at du lest lov men du vans eisen sier av deg anon ta du reis opp at du tria dagen og i det er du i himle og gjør en sted til reier til okkara. Takk Herre at du har lov å komme atter. Og Herre, tar det så området jeg vil være klarer å møte godt. Tog vi vite ikke det eller tøyma når det er vær. Vær det tar vi dodja, eller vær det knapplig at du i skoen og kommer etter okkon og teker okkon heim til himmels. Herre, signa deg i lursta. Lad gjørst du okkar opp for båskapen i kveld, og om okkar ikke finner frilige
av vidkommande så får fri vid te og kan færa gliast og søkja fram til at livet endar ikkje her. Men heldur fram i himle, sama vid her ongen sorg, sjuka eller reier a finna. Heila i Herre, vi be etter at du i kraft høyne, og anda tøyne nemme gjørst okkar i kvalt, og gjøkne sang, talar til okkara i kvalt, så vi skilja støv okkara, og kunne komme og kjenne kærlega tøyne og ikke kan samanberast vi neka anna herra gjør, men må opplevast. Herre, sikna etta møte i kvalt til okkara i tøyne navn. Amen. Heini Eldeskard, takk for det. John W. Pettersson, han andas i 2006. Han har skrivet flere enn 1000 salmer og sanger. Og av teimen har vi 24 i Nødje sangbok. Vi færre at reise og kunne fela Sinja Øyntara til nummer 115 og en kross til en eld og Jesus som Nødje Saval og Tutt. Vi tar oss ikke, så taler Gunnar Nilsen, han kvivishinger som bor i Høyvik. Og en kross til en eld og Jesus. Ja, godt kvöld. Deiligt at kunne være i middelendekken i kvöld, og jeg var enda forrett at kunne glede bådskapen ut her i høttene i kvöld,
men øyne ut til landsmenn okkara, som løy av enten i utvarpet eller i Øren Milon. Tid som her var Bibelen av Tjadekon, eller sitte hjemme ved en Bibel og kunne slå opp av Galaterbrevet, kapittel 3. Vi har haft Galaterbrevet 4 og flere ferier nå i samfunnsstedet nå. Og jeg har også at lese først og 3 versene, men når jeg begynner på det, så det noe utrolig det som list kan gjøre vi okken, og til imisk kan det tale vi okken, og hvordan vi suttje imiska list eller kunst. Som det har hørt, så det i Kjolver og Kvøyvøk, og jeg må bare virkjenne at kom jeg av en målning her i suttje motivet av Kvøyvøk, så hodtekket jeg med. Og jeg stand alltid jo hitj. Og så kan man spyrja kvøy hodtekket jeg med. Jo, til jeg fer med hoan kommer atra tar deir til jeg som smadrong og Jack i Kvøyvøkene. Og jeg minnes at jeg suttje hetta utsynne i Sore her i suttje kaltor, hennan haparsli atjen i beina sunnan, og vaetna, og fyrir vestan av streimøtene, som i rammene rundt om etter. Og det hodtekker meg. Listen taler til okkur. Nå har vi sunnet akkurat en sang, og en krossdag, Jesus. Og hette det samme som Paulus faktisk skriver til Galater. Han skriver her i de første 3 versene og i 3 kapitlet, her sier han, «Tid skilaleis og Galater, hver hever ganda tykk? Tid som Jesus Kristus var malaver vi eion, som krossfester. Hetta øyna ville få at vita fra tykk. Vær til av loverskon dit finko andan, eller av at høyra ut trygg, så lyte skilja tid. Tid byrja og i anda, færre tid nu at enda og i holde. Du kanskje spørst med, hva det du snakkar om, hva det i Paulus møyna vi her på en, da i Paulus skriver til tryggvandet i Galatia. Jo, det som Paulus møyna vi til at jeg finner andan, det tryggvande mennesker som endurfødt av andagods. Men hese tryggvande mennesker i Galatia ferdig å gjøre noe annet som bor så tatt i okkara, men i mennesker, i holdt i okkara. Og selv om du ikke tryggvande, så kjenner du til dette, at vi strujast og strevast i okkara ekna, for at bytja okkara rattvis. Paulus skriver øysene såleis til deg i Rom, da han sier om falskje som han av, «Du er djevet dem mot han vittnesbord at de har ugenskap for gode, men ikke vi skile. De kjenner ikke rattvise gods, og røyne at få og i les henne ekno rattvise, tog hava de ikke bakt seg under rattvise gods. Tog Kristus enda lovaren her. Hverjon tog til rattvise som tror. Hverjon tog til rattvise som tror. Og dette kjenner vi datter, og jeg kjenner det øysen i atter i munnen løyve. Vi har hørt da Høyna framan undan sier at han kommer kjenne Jesus som 18 år gammal. Sjálfur kan jeg øyne vittna til at jeg var øyne 18 år gammal til jeg kom til Herren. Og jeg trykker som høyne, så har man hett her at man ønsker å gjøre det beste. Og landsmenn, ta bor i okken ødel. Vi ønsker ødel å gjøre det beste, men det røkker ikke til gods. Det ikke rattvise gods vi får, vi har ekne strøy og strev. Vi strøyas og strevas, men kom mange veien. Og hette det i Paulus skriver til Galater. Han sier til Galater, alle dette fer atter til dette. Det finnes ikke andagods, til det endurfødde av andagods, alle dette fer atter til dette. Det får ikke rattvise. Men til Jesus Kristus. Og dette var malet for eientarra. Tid, så det det vi listene vi kvarst. Man kommer i målning, og man blir hotig navn, men man skiler ikke pennastrøsjen til listamannen. Hva mener han vi? Hva motivet at han fyrer etter? Og så hikker man, og til man får hjelp fra listamannen selv. Og vite det kvært gå tid. Skapar i hømsens, hever givet okken en talsmann, og til antegods. To som strøyest og i kveld gå bemauer. To som strøyest og heldur at du kan få fri og leve i god vid din egna verskon, at du skal gjøre det så godt,
men du føler som om du er i noen sandråkje til at er ikke godt, så be om at antegods kommer og åpenbærer der og i det hese pennastråkjen. Så at du sørst klart at det øynes vi at trykva Jesus Kristus. Det øynes vi at trykva Jesus Kristus at du først fri og leve god. Hette det som god hever givet oss. Og hette det som even naturlig tid. Øyne hver inne som endeføtter av andre gods til even naturlig tid. At du finner ikke en tolkning fra god til sjølven som bor i hjertet til noen. Og bønnen min at du skal øyne få en tolkning fra andre gods og i kveld. Så du sørst at disse målninger han er fire til. Vi stryast og strevast, og det kan det bare vittne om sjølver som 18 år gammal. Jeg vil ikke få fri å lese, og jeg kunne være til røyere å møte gode munnen, men jeg struttes og strevast, men det er bare en gang vi. Og her må jeg bare komme atter til disse bøkene som er så velkjent. Kanskje det ikke alt kjenner henne, men det er John Bunyan som er rydde under at han er nøyder Pøylagrunnsferien. Pøylagrunnsferien er en fantastisk bok som lyser livet til en tryggvande. Her vil lese om henne kristna som leser og ser sine man lukkelige støv og ser at de må ha en bjerging. Og i jøkken disse søvnene så kommer sin kristen til forskjellige støv og han kommer til forskjellige personer. Og ta lyser grøtt hvordan vi har det som tryggvande er. Og vi er også Pøylagrunnsferier. Pøylagrunner her gjør. Og i disse ferien her så møter han øyne fra en mann som heter utledgjeren. Tar komma sammen, og sin kristen, han heter kristen hovedspersoneren, så teker utledgjeren kristen øyne for visser, og man til en større sel. Og inni i sin større sel, noen tar stand og hitje og ekler inni i sin sel, så er alt støv. Til støven i den selen til at det ikke så per lunsj. Da det så var stegen av løtt og hukt rundt om seg, så råper utledgjeren av en mann. Og byr henne mannen for å såpe. Men hvis medveren er ikke mer enn byrja såpe, så får alt opp, støvet, det får bare opp. Og tar om av køttene. Kristen byrjar å hosta, og støvet bare får rundt i rommen. Og da fylltes alt vid støv. Ta sier utledgjeren vi en agent som øysen stender her. Kom ved vattnet og slett av gulvet. Gentan så gjer, ta inn og gjørst hetta, ta bare vel til, og man kunne godt gjøre rønt og i selen. Ta sier kristen og Pøylagrunnsferien, hva er hetta tøya? Utledgjeren sier såleis, hesen seler er som et menneskehjärsta, som aldri er blivit halka av evangeliums søt og nøye. Støve er arvasynden, og den innevorste spittlan som har gjort menneske aurønt alt som det er. Han som først for å såpa er loven, og lurta no vel etter. Men hon som kom i vattenen og slettet det er evangeliet. Nå sås du at så kjøtt som tann som først for å såpa, for alt støve at fuka og det er bare ikke til å gjøre rønt av tannhått. Hette det som tog av viner som ikke kjenner Jesus Kristus, og tog som trorst at du er stå gjennom råka, du slipper ikke bort ordet sånn, så løs er det. Hette loven som er røyok, og som vi mennesker har så latt vi å gjøre, at vi vil gjøre det rønt av akkurat egna hatt. Og tog måtte sjølver køttene av støvene. Hette viser til at loven og i stedet for å rønse hjertet fra syndene, veker syndene til løs. Gjever henne kraft og gjør henne større. Hetta virka loven just og tog hun åpenbæra syndene og forbøyer henne, tog hun gjever ånga kraft at sikra iver henne. Men, sier han så sås du gentene sletta vatten av gulvet. Ta bare vel til å gjøre selen røynan. Hetta skal vise til at evangeliet kommer inn i hjertet, vi synes søte og underfulle averskan, ta sige, lykka som gentan leie støve stilt ved vattnen, såleis være vi trygg av evangeliet, synden ivervunnen, og kua og salen rønsa, så at hon vil høskande tja dorderne kontja byggva. Gåe viner, gos er i tøyno hjärsta, gos er i tøyno sel,
det råkan da du börjar att stöva av, eller hever du finnes hesa trunna, så da lekst stilt, og som vi tar til høyne og øysen i bøn, at ta fikk han en fri som heimeren ikke kan gjøre. Gåve vinner, du først en fri som god kan gjøre. Hetta kan vittna fra min egna løyve, at i min egna støv råkje kom hese nøyeboskapen inn, og jeg sa at Jesus var deg for mina sinter. Jeg sa Jesus var maler for meg. Og jeg sa at det var ved trygg for han at jeg kunne bli frelst. Og det kan jeg vittna for deg, at det fylltes en glede i min hjerte. Hjerterommet, som mer ble saubarrønt. Ikke vi munnen, kosten eller nøkron. Men da nøy når evangeliet kom inn, og takk, rønt seg. Tøy kan jeg det jeg vittna for tikkun, ikke tøy så gauur i eller så gauur i og til røysten brødre og systrar rundt landokkare som kunne vittna samme hatt som jeg. Vi vittna ikke så gauur i det, men vi vittna om at vi da har møtt hes, herre, herre og konge, konge. Og det han som kommet inn i løyvakkare og har brøtt okkar. Han bor i hjärsta okkara. Og tog kunne vita en det så jag fram emot det det att vi skulle möta god jokkara. Till vi till röjare möta god jokkara. Är du till röjare möta god? Du skalt möta honom. Är du ta i Kristus i edlich. Och goda landsmän. God inskjur inte att vi skulle leva och hoppa på det bästa. God till uppenbara i åresöjnon att vi skulle vita. Tann og tror at sånn Guds hever vittnesbordene i seg sjølven. Tann og ikke tror god hever gjørst han liknar at han ikke tror av vittnesborden og i god hever vittne om sånnsøyn. Og hette vittnesborden, og det kan jeg vittne, at god hever giv i okkon mer gunnar av et løyv, og hette løyv i sin hans herre, Jesus Krist. Hette røysel tøynekvalt. Du kan sette navnet inn for hette. Tann og hever sånnen hever løyve, og tann og ikke hever sånn Guds hever ikke løyv. Og så sier han til enda her, hette vi skriver alt ikkere for at de skulle vite at tid har vi evet liv, tid uttrykk av navn Guds soner. Måtte god sykne årsut for slutt navnskild. Amen. Vi skulle høre sangkår synge etter, når da sangen Jesus livande steiner Et brott i sangen sier såleis, som i jar, og i det, og i æver, Jesus elskar te og meg. Veveren, sannleiken, løyve, sier han, te i. Ta i korjev sunnkje, så taler Ruth Gårdløk. Friar
God kvöld. Jeg er ikke her til at jeg er noe særligt, eller at jeg er noe så øyelig godt menneske, eller som det ganske langt å høre, at også så godt førest. Det er ikke om meg, men jeg er her for å vittne om Herren. Jeg er til reier å møte gode munnen. Vi skulle alle møte gode en dag, og jeg er fortelle om hvordan jeg møtte gode munnen, først han tog. Foreldrene kommer blant jeg takke meg via møte og i sundagsskolen, for at jeg sikkert i babylift. Så jeg visste ikke om hvor god vi er. Jeg lærte i sundagsskolen noen av møte at Jesus er god, og god kom nyer her og ble et lite menneske. Hvordan lagt han sett seg for oss? Jeg visste at han levde her, og at han forugjøk noen og at han døde, tog at jeg har gjort feil. Og jeg visste at han reist opp etter. Og Badnamali at han ble livende etter. Og at han nå var i himmelen, og at han hørte meg til å ta seg vid han. Men så en dag, da vi var å møte et vanlig sånne kvöld, så er det med over som får opp å tale. Og jeg minnes at han sier at det er ikke godt nok at halda at man kommer i himmelen til man gonger av møte og til man er hørst. Det er ikke godt nok at bare halda man lever et no-pent liv, at man er rett og sled. Nei, da man kommer en tog, da man teker mot Jesus, da man velger at overgjøre seg og be om fyrirgjøring. Og jeg minnes jeg også sier, ja, men så vet jeg ikke om jeg er frelst. Jeg vet ikke om jeg bare har hørt alt dette her og ikke mer. Jeg vet ikke hvordan det er her. Hoksa det om. Jeg er så sikker i at du er frelst. Jeg er så sikker i at du tider mot Jesus. At han er herre i dine liv. Det er så alvorligt. Jeg minnes da jeg kom hjem, så skundte jeg meg i kammeret. Vi leier meg knæ fra meg for sånnsjene. Som en lydelig smadjenta. Og så sier jeg noe så sånn her. Gå god. Jeg vet ikke om jeg har gjort dette før. Så jeg gjør det for sikkerhetsskilt nå. Om skilta jeg gjør sånn jeg feil. Takk for at du døg for mine feiler. Kan du komme og bestemme mine liv og være herre i mine liv? Jeg minnes at jeg var så glad om at det var ikke sånn at jeg visste at jeg helt sikkert ble frelst nå, men jeg visste at nå var jeg hvordan jeg frelst. Jeg visste at nå var Jesus han som bestemmer i min liv. God er ikke gjørst det så snarere man skal være høyt utlært eller være vaksen eller si at det er rødt i årene. Det var hjerteleie som det kom an på. Og jeg husker jeg sier tingene her hva det er så vanligt, det er så negv som halter til at det kommer an på hva for liv i liv. Hvor så godt skal ditt liv være for at God skal love til her i himmelen? Hva er din standard? Jeg er så sikker på at det standarden er god. Han er en heilag god. Han er fullkommen, han bor i himmelen, han har skapt alt her. Syndafrukt. Og han ikke vi skulle komme her i akkurat synd. Og han valgte å komme nye her. Han valgte å bli en menneske. Han sette seg så lågt. Også der at han var en vanlig nøyføringer. Alt det som tilfellet visser. Han var en smadronger, han måtte lære. Han gjør det utan synd. Men han får gjøre noe rævlig for oss. Rævlig lågt å settes. Jeg er ikke lavet i baden om at for jeg bjerger noen år. Svunnet på det. Han var himmelig, han var ikke nei. Ikke nek, allikevel kom han ned her for oss. Og han døde, tog at jeg gjør feil, han døde, det du gjør feil. Heldig du at du kan gjøre noe som er bedre. Heldig du at du kan leve i fullkommen liv. Vi må gjøre oss til god. Nekva at du kan kjenne sikkert Johannes 3,16, men jeg har hva allikevel å lese det. Jeg lærte det som baden. Det er så godt. Det stender fra Johannes 3 og vers 15 at for jeg hvert han som tror skal ha evigt liv og i honom. Tog, så elsker jeg god heimen at han gav sånn sønn hin einborna. For jeg hvert han og tror og han skal ikke fortepast,
men hava evigt liv. Ikke sendte god sånn i heimen, for at døma heimen, men for at heimeren skal være frelst vid honom. God sendte Jesus her, for at heimeren skulle være frelst vid honom, for at du skal være frelst vid honom. Og jeg minnes som baden at jeg lærte å sette mitt navn inn. Du så elskar jeg god rått, at han gav sånn som din einborna, for jeg rått, som tror han ikke skal fortepast, men hava evigt liv. Kan du sette ditt navn inn? Er så sikker på at alt er på plass. Jeg hørte om en som har vittnesbord i Ebenezer Korsjane, og han fortalte at han var til skips. Jeg vet ikke hvor han var vi, men han var til dekken og det kom 11 over av, og han får sendt han til dekken og rønner for fætter og for fætter og en enda. Og dette toget, det ser godt og størst ut. Og tar vi til nei, så tekker vi fætter og så ser godt og størst ut. Han helder i sin tån vi atler sin kraft. Men toget var bare en ente som la her. Det var ikke bundet fast i neka. Det var ikke halt i tånen. Så til bjerga jo ikke man ble utskålet. Hvor har vi hatt? Ble utskålet, men en fikk fætter i bjerga jo. Hva er det to i? Hva er det som to røyner er krøtja til fastan i? For ikke å skålet i bor. En er for skalt å møte god. Jeg beder jo om at sette alle orsko inn for å rannsaka til sjølvan. Hva setter du til alle da? Er du ikke samført? Ja, men råpa til god. Bruka tøy på at leita. Spyr mennesker og lese Bibelene. Mest av at søk god og lese Bibelene. At han må vise deg om du er der rett eller leier ikke. Bibelen forteller om en som kjøpmann som får ut og leite til en dyra bære perlo. Og da han fann henne, så selte han alt for seg perlo. Om en som fann en skatt i hjørnet, lette han litt for å kjøpe i hjørnet for å få henne skatt. Jeg vil klare å møte god i nekst større enn å finne en skatt. Skatteren er virkelighet, så det kommer til himmelen. Søk god. Jeg vil heite at det er det som så veldig helt utning. Jeg kan ikke nok dette, at det er så størst. God er så god. Det er fantastisk å kjenne han, å kunne ta seg ved han om alt. Han er vimmer, og han hjelper meg. Han tenker ikke problemene fra meg, men han er vimmer og utøy. Han hjelper meg, jeg kan ta seg ved han om alt, og jeg er klar. Til en dag møter hun. Herren skikken til. Takk for rått. Vi får oss åtta synja sammen, og det er hese for en sanger som tver av samtida mann okkara har gjørst. Stuart Haunen, som er født i 1933, greier såles fra om sangen. Han sier, «Hette en sanger i en rød av sangen som er og Keith Getty har gjørst, og hesten Keith Getty er født i 1944. Så sier han, «Det er tøytninga mykje a skilja at trygg okkara ikkje best er en filosofi. At hun ikkje er en hoksan om kvør og hvordan så god møvelig eller tankar som oma fyrir til som mennesker kunne skilje og fæta. Trygg okkara er heller ikkje bygd av søver og eventyr. Nei, trygg okkara er vel grunta i hamsøvene. Og i hendingon som verlig er ferna fram her av hjørne og som vel prekvavar. Vi tar en gåa søvo og en sanna søvo av vera. Sanger lyser til som Kristus for i jøkkenen lenger frutja det, sier fra at han var frest av slien punter, nelt og en kross, og at han gav opp anta. Og nye leie lyser så tydningen av tog som får framhenda regn. Og han enda vil si at navn okkara er rita inn i naglamersene i hånden og i hånden hansara. Jeg var Zachariasen, Tutte Sanchen, han er nummer 103 i Nutsjebok. Myrskur, kvøl og ha.
Her vi skulle høre Samuel Mikkelsen tala, så for at høre sangkåret. Sankeren Sal du hjärsta bråten. Nyleie sier såleis, kjenner du min Jesus, hjärsta vinen min. Vars du han til elskar, og vil leie til trygt heim til søyn. Og hetta okkara vån, at tid ødel kjenner Jesus, til tog vi til som møte, og til eisne Herrens ønske til at tid ødel kjenner han. Ja, god kvöld. Det är en glädje att kunna vara här samman med er kvöld och det är underfullt att hörst evangeliet vara boa så grått och jag vånar verkligen att om onker som lyra här i höttelne ettla ärastanne att till virkelig hugsa om ettar Guds stora kärlöka till tyckara och Guds nek Herren Jesus inskjer att de skulle komma känna han som tyckara frälsare. Aposteln Paulus säger vi samkomna i Korint: "Då jag sett mig fyra inte att vita mellan tyckara utan Jesus Kristus och han krossfästan." Vi har sig utsökna så kommer apostlen in till själva chattnarna vid evangelien. Då i krossen möter vi god jokkara och av krossen suttjar vi kärleka Guds som i åren av tjänska godfröringen Rowan Williams bäge allmåttor och fullkomliga vibbregen. Kärleka Guds allmåttor då han inte tänkte att någon öron utan vilja Guds. Och så det inte vi okkara kärleka. Jag älskar att onkel älskar mig. Jag ger att onkel ger mer. Gåver vi andre folk at hei gåver med. Men så det det ikke vi gode. Han har valgt at elska til. Hauast hvor du erst. Hauast hun har synd. Hauast alle hun har feiler, alle hun har veiklager, alle hun har synder, så har God valgt at elska til, og det ikke som du kan gjøre for å brøyta vilja Guds. Du han allmåttover.
Han har sett seg for at elska til akkurat såleis som du erst. God elskar okkon hevast vid liv i opprøstre med det gode. God elskar okkon hevast vid heta god. God elskar okkon hevast vid spotta god. God elskar okkon hevast vid heva dripe god. Og etter sørsta særsterkliga tødningar mykje. Hettar at God elskar okkon hevast vid heva dripe i han. For at enda gjeva John Stott som sier Aren vi kunne hugsa om krossen som neka over gjørst fyri okkon, må vi vid asana at det som hendja krossen var gjørst av okkon. Vid menneske og okkara synd orsøkjen til at Jesus Kristus og i kærløgan til okkon valdi affære ut av Golgata kross og dodja i okkara rum og sted. At det okkara deia a se okkara synd, okkara døm, tog han alt av seg av Golgata krosset. Nå synd, til nega som det torfører tåsa om noe av døven. Det som synd for en balk i samfunnet kan være en dikt til en øren balk i samfunnet. Men God ikke så reelle av i hva vi halda være synd og ikke være synd. Han har fortalt oss at vi i ødsyndere. Vi har vært for bråd i okkon imot i hånden, som Rott nevnte, som en høylaver god. Vi har alt syndere her, andre mannamånd. Vi har alt synda, og okkon tørvar bjargen gods. Bibelen, hun lærer okkon at urslet i okkara synd atlet han ønskaperen, som vi suttja, høyra og oppliva kvangeran sted. Og grunden til syndena, grunden til at vi heimrockara ut i støvesmanner og til tog at vi har gjort opprøster med det gode. Vi har vent gode bætje. Vi har sagt vi god, vi ikke være okkene ekne herrer. Vi har sagt vi god, vi ikke at livet etter okkara vilja og ikke etter tog noe vilja. Og til å elske god okkon. Til å god ikke glemt okkon. Til å god ikke slept okkon. Hans herre nage og hans herre kærløyke vender seg framveis og møter okkon som sitter her i kvöld, ødlen okkon som løy av her i kvöld. Og det just det som krosser Kristus er øsne stedfester. Du kvui sendte god Jesus. Jo, han sendte Jesus og han kunne gjøre opp vid syndene og skilte okkon fra gode. For at vi som mennesker kunne suttja at opprøster med det gode, det skulle ikke være okkara evige tilvære, men at frier vi god, og løyve vi gode kunne gjøres frem til okkara i stegen. Jesus Kristus døye av Golgata krosset. Han tog synder okkara seg. Han sikra i at de ønta. Han stidla i vrøyegods. Han tog okkara skulderbra og neldet det av krossen. Han var til fullkomne offre. Han visste seg som sier herra. Hette bare nekrer at han maten og i Bibelen omtaler det som Jesus Kristus avrika i av Golgata krosset. Så start hever Jesus vi i krossversen gjørst av møvelig til okken ødlun at kom atter til god. Vi skulle ikke langt være futjendar gods. Nei, vi kunne være bøttgods. Vi skulle ikke langt være fremmand. Nei, vi skulle kunne kjenne god og kjenne vilje hans herre. Og vi skulle kunne forfyre at gjøre vilja gods. Vi skulle kjenne hettar, vite hettar, oppleve hettar, at vi er arvingar til et evigt liv sammen med gode. Men tid, høyast hetta bottenløsa kærløksversk som Jesus Kristus utdent i Golgata krosset, så ungen trygt for at mennesker tar imot det som kærløyka og er innbjøving til et nytt liv. Og til just hettar som Rowan Williams mener vi tar han sier at kærløyke Guds øyne er fullkomlig av vibbredsjen. Guds kærløyke er vibbredsjen til at han er åpen. Jesus sier vi til kvöld I elsker til. Jesus sier vi til kvöld, jeg ikke å komme å kjenne til. Jeg ikke å fyrirgjøre til alle tunne synder. Jeg ikke å se at jeg fralse til å leve til livet som jeg har skapt til å leve. Jesus sier i kvöld, jeg ikke at du skal omgang til å komme oppleve
avløyngarna av tunn og synden. Du skal aldrig komme oppleva avløyngarna av hva mestje av livet i opprørsning mot god, men at du skal komme oppleva fri vid god. Hette det som Jesus sier vi til i kvöld. Men samstående sier han, jeg nøyer det ikke. Jeg nøyer det ikke. Du kan velja. Du kan velja om du vil tryggve hæsson. Om du vil bygja ditt liv av hettar. Du kærløyge Guds åpen. Og her er ungen trygt for at folk får tag imot hæsson. Så kan vi säga att kärlek Guds voafusen. God till röjar att geva allt. Høvast han vet att möjliga för inte att skojda frälse hans herra. Aposteln Paulus minner och när jag hettar i 4 Korintbrev kapitel 8 och örn 22-25. Här säger han: Jötar krävja ju techen, grickar söja vursdom, men vid pratika Kristus krossfestan, jöton avstöjd och höttningon dorskap, men taimon som kalla bäge jöton och grickon, Kristus kraftgods och vursdomgods. Du dorskap gods vysare än människorna, och veiglage gods sterkare än människorna. Ofta det vi så stolta av våra vursdom. Men en affär så ska God göra vursdom okkar till skammar. Ta i öd skulle suttja att Jesus Kristus son Guds och han värder att fylja, han värder att kalla herre, han värder att tillbya. Men vid hessen åren kommer Paulus in i en ekvilla tujande sannlöjga tid. Ty han visar att hövaskrossen så är det människa, så är det människa och inte vill jag ta emot det. Som suttja detta som dorskap, som inte har prägg och så framväges. Det vill inte ta emot bådskapen om fria kärlöka Guds som Jesus Kristus visar ta han djävul sig självan för dessa manna att. Tuschel detta så viktigt. Vi kan inte lägga ner något ärsla och hettar. Att okkara personliga stövetäkan har en stor antutning till att det kommer till kvärdgera vid Jesus Kristus krossfestan. Og i kvann mån kunne vi skilja hendan bådskap som næka som God har gjort for okkon. Øyne skilt hendan bådskap var fengavaktaren i Filippe, som vi leser om i Apostlasungen kapitel 16. Han opplever en hjertskjalt, han eldre alle fengene i flytter, han atler gjer av i seg sjálvan, men Paulus stekkar honom, og så råpar han av Paulus og hinner som vore her. Herrar, hva skal det gjøre for at det kan være frelster? Jeg tror at neia råptid. Han råpar av Paulus, hva kan jeg gjøre for at det kan være frelster? Råpar du da samme kvöld, du som lustar. Hva kan du gjøre for å være frelster? Så vi da har styr ikke som vi kan gjøre okra sjálvun. Okra versk som dolka plagg for gode. Paulus sverar honom, trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster, to og hustøyt. Vi kunne ikke gjøre et bedre svær enn hattar i kvöld. Til øynaste veveren til frelse trygg var Jesus Kristus. Sett ut alle det han. Lat han gjøre at han fri, som brøren har snakket om i kvöld, som styrer opp om alt vid. Trygg var Jesus Kristus, og du skal være frelster, til han frelser til fullnar. Frelser Guds ikke stor. Nøy hans ikke dyrabær. Kærlig Guds ikke underfotler. Livet sammen vi god ikke godt. Vi da var langt i hørst sikkene vittna, og vi alt som kjenner til frelse god, vi sværa hjertande til disse spurningar. Men samståndes avværa vi tikkun som ikke trygg var her i kvöld. Samma vi her brevbraunen her vi sier, hvordan skulle vi ta slippe undan om vi ikke skøyde om så større frelse? Verløsning nemlig at han, at ein dag vi kommer her i kvørst menneske skal møte gode, og ta skulle de som ikke skøyte om frelse gods, vi har kort borster fra gode, og i alle æver. Og evige tilværen utan god verer ikke tespelig tid. Bibelen lyser hendan verløyga som deia, som mysker, som grad, som tannagrust, som pyne, som helvete. Det okkara bøn og vevn at ånden som høyrer bådskapen om Jesus Kristus, krossfestan av Golgata 4T, skal vreka hendan bådskap, skal sige i kvöldna, jeg skøyde ikke om hessa frelsna, jeg skøyde ikke om handan kærløygan, til avløygen av tog vanlukkelig. Hin vi en vevna og bia vid at vidanen om son Guds, Jesus Kristus, som elskar okkon og gav seg sjalvan fyrir okkon, kan i kvöld virka
og hjärsta og hoa tykkara, vi kraftheile andans, såleis at du kan få nage til at trykva Jesus og djev honom tutt liv, avløyingen at du ver underfull og livsdjevande. Sett ut allud av Jesus og kom i rom fra deg til liv og i kvöld. Og at jeg har en signa som båskap og så stora navn. Takk for frelsena, Herre Jesus. Amen. Takk for Samuel. Vi får svart til at synja sammen i fjellet, og hesa for vært en føreskur opprunna sanger. Iskjæren og tøvnadsbyen han sitter her av fremsta bunche. Som de fleste vet så har også Bergamar skriva en håp av Salmon sangen, og nekver er i nødje sangbok. Også bor i Kjeppmannhavn, har sånn daglig gongt i Kristastova, Hotel Torshavn og Kyrkhusen, kom hjem til samflagsmøtene, og vil at høyre i Ebenezer mye kvelder klokkan 8. Vi får røy saken og synge nummer 1295, Kristus frelser til fullnær. Den sørste sangren som kommer fra Sintja nå og som kveldmøte er nummer 119 i båtjene. Og Golgata, Herr Jesus, med neltor, krossen og. Og som vi da har hørt som en gang nå av hese stevne, så hever evne være gjerdet til reier å møte gode tøynen, og nye lei og hese sangren sier såleis. Fer han ta at minnast med, ta bort i færa må, ta sørste fer min komme ned, jeg skal deians og så kommer Sverre, ja. Han hørte råp mot her, ur lunchen løstor ta evig porstre standi her. Han færa minnast med. Det er Brita av alle Smith som synger solo, og ta i Kåre Sundsjø så kommer Jakob N. Olsen at enda. Han taldes mot og
Vi nu kommet til endan av hese samfellagsstøvnene. Iverskriften iver møtene har vært gjør det til reier å møte gode tøyne. Nek godt sagt om dette evne, hese det og hva det så etter at sige. Jo, vi kunne spørre, hva har du gjort vi hentet bådskapen som du har hørt, hese det Tog bådskapen personlig. Det stender gjør te. Det personligt. Det til tøyn. Til to som fast hese bøyene. Det ikke en kollektiv avheitan, eller en avheitan av en fjöld, sjølt om her en stor fjöld her i kvöld. Nei, det te, det snur seg om. Du enn og iva, så svære som det stender til Amos, som iverskriften iverstøvnene tidene ord, skriva en 630 år for Kristus, så ikke Herren, så skulle tid liva. Og i første århundre etter Kristus satte Paulus og Silas trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Samma bådskap hei William Gibsons lån, da han kom til førja senast i 1800-tallet. Han sier, tro på Jesus. Og dette samme galdande og i det, her og i kvöld. Var i Norradale og i søste vike. Og jeg tog seg vi en av 14 år gamle jente. Hon har møtt gode. Og hon har et innskje og i hjertan hon yngste at være døpt. Lenge opp i hennara, Ole Reinerst, yrste sangen, som ein røyker og i stille man standa. Og han sier med land hettar i sangen at det dreier seg om at her kan støve nå til løyve så stort. Og i morgon var vi samleie og i Ebenezer. Her myntest vi Herren Jesus og deie hansara fyri okkom. Ta vær eisne henda, lenge abba døtter, Ola Reinerst, av møte, saman vi okkom, fyri a minnast hva det Jesus hei gjort fyri hana av Golgata kross. Det en verleitje at alle mennesker skulle møte gode. Spørningen du til reier eller ikke? Ein sanger som sangkåre ofte sang fyrr sangeren negg fakrare frujare. Tria ørende sier, best hei vera vi, og du syndjande skæra, som her funnet fri, vi syn god. Om ørende enda i her, så hei det vært ein vannlukka. Du nekk menneske sier at et trykve av min god, etla trykve og en hakre makt,
Jeg har min god, og to har tøyn god. Men, tøy beter, heldur ørende fram og sier, hvordan vi få fri ved god, og hvem god talan om. Det vi trunne av Jesus var frelsara kæra. Tøy det bare frelsa er finna i Jesus. Til okkon som kjenner Jesus som okkara personliga frelsara, og vi som har vært vid til stevnena hesa vi vågna og vi bia etter at vi ødel har kjent okkon oppbyggt og har finnet gåa andalige føye. Jeg har mest personliga at Herren har vært mitt og i middelen. Okkara vi sånn gåa anda. Hettar at vi har finnet nødja meie og blevet etjaje til at liva for Herren vi nødjon dyrve. Hettar vi føla det som Elias i fyrir kongabog sier, styrstur av hese måltøy tjekkan. Vegna samkomna i Ebenezer skal jeg takka til kunne ødlån, og jeg har vært sammen vi okkon hesa deir. Eisne takka vi ødlån, og jeg har hjalt til, begge tikkun som har tala, har sunnje, teknomals tulking, og ødlån, og jeg har hjalt til, av imiskan hatt, vi tog praktiska. Vi takkar eisne lindene, EVR, og kringvarpe førja fire, at jeg har gjørst det møvlet, så folk om allan heim fylgja vi hesson møten. Hjertaliga takk. At enda ein helsa til okkon öll ur Galatia-braunen, kapittel 1, fra vers 3 til 5. Nøye være vi tikkun og frie fra gode feir og Herre okkara Jesus Kristi, som gav seg sjálvan fyrir synder okkara, fyrir a bjarga okkon ut ur hes og nuverande undaheime etter vilja Guds og feirs okkara. Honom være dård og i alder og allar over. Amen. Vi skulle nå bia saman. Feir, vi kommer fram for jasjontøyna og i Jesu navn. Vi takkar derfor at vi har kunnet være saman om årtøyt, tøyt underfotla år og tøyt livande år hesa deir. Vi bia for et heimon som ikke enn har gjort seg til reier at møta der. Lat tøyn heila i anda sannføra deg at gjera deg hesa løtena. Vi bia for öllum heimon og jeg har vært saman vi okkon. Hjelp og for en anstøkon okkara at liva her nær. Hjelp okkon at liva tøy for i eia at vi ein dag skulle møta der. Eisne bia vi for heimon som høgt sett i landet okkara. For okkara lagtinge, landstyre, lagtingsformanne og lagmanne. Gjev til heimon visdom fra her, at dova og skina
og tega rattar avgjør. Vi bya for öllun okkara landsmånen, her av landet, og taimon, og utan landa, og fyrir okkara sjåfolk. Fægir, vi bya for taimon, og i syrja og sakna i hesson døvun. Fægir, så hoksa vi eisne om tei som i sjuk, og vi hadde ikke at være sammen med okkon. Fægir, let deg merska, tøyna nøye og tøyn fri hesa løtena. Fægir, signa okkon öll. Nå vi skiljast og verva i teg, og vi skulle sikla og køyra heimatur i kvöld, og i Jesus navne. Amen. Vi synger nå, god vi tikkun inntil neste fyr.
større støy. Lät dere se 622 er vi færre, som Kristus Øster, så er det et mål at lys og opp i sin heim. 622, jeg hadde den kommer opp på skjermen, som Kristus herværende, som Kristus samkommer gjør. Lad os røse, så synes vi vel vi. Kom.